Jeg kommer ifra gnomens rike. Er du tilfeldigvis den vaktmesteren vi alle har hatt i Eikunga? Jeg har en beskjed fra din avdøde far. Jeg har en beskjed fra din far. De er alvorlige hendelser i vente. Vær nå en snill gammel mann, og tenk på deg selv og din familie. Vær forsiktig, jeg sier deg. Vær forsiktig. Vær forsiktig. De kommer ifra aller høyeste hold. Jeg kommer ifra gnomens rike. Min far har sendt meg. De kommer ifra aller høyeste hold i gnomens rike. En ordre til deg, min venn. Han forsvant. Han forsvant. Jeg må få si det ferdig. Ok. Jeg har en beskjed fra din far. De er alvorlige hendelser i vente. Vær nå en snill gammel mann, og tenk på deg selv og din familie. Vær forsiktig, jeg sier deg. Vær forsiktig. Vær forsiktig. De kommer ifra aller høyeste hold. Ikke nå. Hva faen er det du holder på? Ok. Det er bra. Vent. Vi må stå der du stod. Action. Vær så snill og lov meg. Vær forsiktig. De kommer fra aller høyeste hold. Nei, jeg klarer ikke. Det er bare at vi bruker bare det. Fuck it.